Gaven jeg husker best, ja. Hva kan det være? Det er ofte de litt mindre gavene som utløser den største gleden. Det er egentlig veldig fint å se. Sykehusklovnen. Barn på sykehus med alvorlig sykdom. Det er ikke slik det skal være. Så gaven til sykehusklovnen var viktig for oss å gi. Det kjente jeg. Vi hadde ute 2050 barn og ungdommer fra 15 ulike skoler i Tønsberg-området som plukket nesten 1000 sekker med plast som vi finansierer. Flygelet som et symbol på alt kulturhuset betyr for bygdene våre. Vi blir blinde, vi som står oppe i dette hver dag. Men uten stiftelsene, det hadde jo vært et annet samfunn egentlig. Sparebankene er jo selve grunnmuren i det finansielle Norge. Bygd opp over generasjoner. Skapt kapital som ligger igjen i lokalsamfunnene. Det er disse verdiene som våre forfedre skapte, som ble til solide og verdifulle grunnfond i landets sparebanker. Stiftelsene forvalter altså verdiene våre forfedre skapte, som kom både våre framtidige generasjoner til gode. Kombinert med utbytte fra Sparebank 1 Sørøst-Norge er det dette som gir oss muligheten til å dele ut de allmennyttige gavene stiftelsen gir. Egentlig tre hovedoppgaver, tre funksjoner. Vi skal forvalte midler, vi skal skape overskudd, og vi skal dele ut penger til gode formål, allmennyttige formål. Da passer det jo bra med visjonen i vår stiftelse. Vi skaper verdier. Det blir ikke mer meningsfylt enn det. Hei, mitt navn er Marie Kobro Hanke Olsen. Jeg er daglig leder i en inkubator som heter Gründerhuset High Five. Vi hjelper startup-bedrifter med å få fart på businessen sin. Med gavemidlene vi fikk av Sparebankstiftelsen kan vi innføre et digitalt inkubatorprogram, som betyr at vi kan hjelpe enda flere gründere mer effektivt. Dette er stort for oss. Tusen takk! Jeg heter Bjørn Rudborg. Jeg arbeider her ved Telemark Museum. Og bak meg så ser dere det nye, flotte bygget vi har fått realisert. Og det er ikke minst takket være Sparebankstiftelsen, som var med på den store spleisen til innbyggerne for å få det her nydelige tilbudet. Uten dem så har vi ikke fått det til, men vi klarte det. Hei, jeg heter Røvi Kristensen. Jeg jobber i Modo kommune som kulturhusleder og kinosjef. Når Kulturhuset åpnet 1. desember 1991, så var vi så heldige å få et flygel fra Sparebankstiftelsen. Det har jo ført til at nasjonale artister, lokale artister og kulturskoleelever har kunnet benytte dette fantastiske instrumentet i 30 år. I tillegg så har det jo kommet publikum til gode. Hei, Nina Eidem heter jeg. Jeg er daglig leder i Sykehusklovnene. Tusen takk for penger fra stiftelsen som har ført til at vi har kunnet starte opp et arbeid på Tønsberg sykehus med å støtte barn som skal gjennom medisinske behandlinger. Vi hjelper barn som vet at de skal inn og ta en blodprøve for eksempel, med å mestre situasjonen slik at de kan bruke mindre smertestillende og at vi kan unngå tvang. Det er det beste for alle, barn, pårørende og helsepersonell. Så kan jo vi også bidra til samfunnsutvikling på andre nivåer også. Stiftelsen vår har jo tatt initiativ til et langsiktig arbeid som skal være med å skape en positiv befolkningsutvikling og vekst i kommunen vår. Sammen med det offentlige, private, frivillige sektor, så skal vi sørge for at det er flere og ikke færre innbyggere i Nome i 2040. Dette prosjektet Lykil har på rekordtid samlet kommunen mot ett felles mål, og det er bare helt fantastisk å være med på. Så må vi huske én viktig faktor til slutt da. Ja, grunnen til at vi kan dele ut disse gavene er kunder i Sparebank 1 Sørøst-Norge. Både generasjonene før oss, vi som er kunder i dag, og alle som er kunder i morgen. Så fortsett å bruke banken vår. Banken skaper verdier, vi kan skape verdier, vi får midler til å bruke på allmennyttige formål. For alle.